ser som pressen fra hverandre. Ja. Nå begynner det å skje I vår. Ja. Da det de to her da. Skal treffe de to. Hør deg ned. Hør der, og så peter på de tappene nå når jeg kommer ut. Så det links der da. Ja, du kan jo ikke det. Nei. Sorry. Ja. Det selvstrømmen sin her også, egentlig. Ja, det blir det. Ser du den? Der klips. Ja. Så,